alle sammen. I dag skal jeg svare på de spørsmålene som jeg fikk inn på den Ask Sanne-spørsmålet jeg hadde. Denne videoen tenkte jeg å svare på de personlige og YouTube-spørsmålene. Og i neste video kommer jeg til å svare på alle sminkespørsmålene. Så jeg følte det ble veldig, veldig mye å svare på alle i en video. Jeg fikk ekstremt mange spørsmål. Jeg fikk over 100 spørsmål, og det var veldig mye mer enn forventet, så det... Jeg må egentlig bare dele de to deler, og noen av spørsmålene vil ikke bli besvart, men det er på grunn av at de er litt like noen andre ting, eller jeg føler at jeg har svart på det før. Så da kan vi egentlig bare begynne med personlige spørsmål. Forresten, jeg er litt sånn casual i dag. Jeg sitter med hettegenser og har aldri gjort det på en video før. Og jeg er bare litt mer sånn chill, så håper at det går greit, for jeg tenkte at dette er jo ikke noen sminkevideo, det er litt mer sånn en personlig video. Så jeg tenkte jeg kunne se ut som jeg gjør det vanlig. Det sier ikke akkurat med en smoky øy og røde leppekør der på skolen, for å si det sånn. Første spørsmål er fra Sofie Mørstad, og hun spør, har du et feriehus i USA? Jeg kan godt skjønne at dere spør om det, siden vi er ganske ofte i USA, eller liksom, jeg kjøper ofte ting fra USA og sånt. Men nei, vi har ikke feriehus i USA. Det er på en måte to grunner til at vi har forbindelser i USA, og det er at søsteren min, hun bor i USA for nå. Og for det andre så er hele familien min er amerikansk, men mamma, pappa, storsøsteren min og broren min er amerikanske, så mamma og pappa har bodd der i over 20 år, mamma er oppvokst der, så det er på en måte derfor vi har en ganske stor forbindelse i USA da. Julie Lystad spør, hvor gammel er du? Jeg er 18 år, jeg er født i 1996 og går i 3. videregående. Caroline Inger spør, vil du bli make-up-artist? Elsker videoene dine. Tusen takk for det, det ser jeg veldig, veldig stor pris for. Ja. Det vil jeg. Det står mellom å bli make-up-artist og journalist, og jeg tror nok jeg skal satse på make-up-artist først, før jeg eventuelt utdanner meg som journalist. Og da tenker jeg at jeg kan kanskje kombinere det med for eksempel jobbe i et moteblad, og skrive for eksempel en skjønnhetssiden i moteblad. Det er min drøm. Så det har jeg veldig lyst til. Men jeg tenker først å bli make-up-artist. Sanna Rama spør, hvordan tjener du penger? Jeg tjener penger med å jobbe, enkelt og greit. Jeg jobber, og da får jeg pengene mine sånn. Jeg får ikke pengene mine på noen andre måter enn å jobbe. Så anbefaler alle når du blir sånn 14 år, faktisk, og sport og jobb og alt. For det hjelper deg så utrolig mye med å ha penger, så uansett. Kanskje hvis du er yngre enn 14, så er det litt vanskelig å få jobb, men det skal gå an å få jobb når du er 14. Jeg fikk i hvert fall det. Uansett om det er hos mora di eller faren din eller et eller annet sånt, så er det veldig viktig med jobb. Sandra Kodvin, altså unnskyld hvis jeg sier noen navn feil, for dette er ikke sånn, jeg vet ikke alltid hvordan alle navn sies. Spør, hvor lenge har du og kjæresten din vært sammen? Vi har vært sammen i, jeg skulle kanskje tenkt over dette før spørsmålet kom. Vi har vært sammen i 2,5 år, og litt lengre, hvis jeg sier noen år. Jeg tror vi har vært sammen i sånn 31 måneder eller noe sånt. Så vi har sammen en god stund, og håper jeg at vi skal sammen mye, mye lenger, og for alltid og alt det der. For jeg er utrolig glad i han, og mye heit mente vi. Og noen spør, kan dere lage flere videoer sammen? Og det fikk jeg veldig mange spørsmål, så jeg tenkte bare ta det inn når dere spørte om det. Og om jeg også kan lage flere videoer sammen, det kan vi definitivt, men jeg vet ikke helt hva vi skal lage video om. Så hvis dere har noen tips eller noe sånt på hvilke videoer jeg også kan lage sammen, så definitivt si ifra, for det hadde vært veldig gøy. Så spør Nina med 98, hvem er ditt kjendis-crush? Jeg har aldri vært den typen som blir sånn skikkelig forelsket i en kjendis som har plakater over hele rommet av en kjendis. Det har liksom aldri vært helt meg. Kjendis-crushet mitt for øyeblikket må være Dean fra Supernatural. Jeg vet at jeg er veldig treg med å se på Supernatural, men jeg er helt frelst. Og hvis dere kanskje har sett 2-3 episoder før, begynn å se hele dritten, for dette er så bra. Det er så sykt, sykt, sykt bra. Og din... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si i gang. Jeg blir bare helt sånn... Jeg blir helt gal over å se på han. Det er nesten meg vanskelig å si det selv sammen, men jeg blir... Jeg må si at jeg er veldig forelsket i din. Sånn skikkelig kjendis-crush, altså. Han var ikke det i begynnelsen, da tenkte jeg bare vanlig fyr, men det er liksom noe mer personlig enn han, så blir han så... sexy. Han er så fin. Jeg er jo veldig forelsket i The Rock. Jeg har ikke så mange sier det da, men jeg er faktisk veldig forelsket i The Rock. Jeg synes han er så sykt hot, og jeg synes han er skikkelig digg, altså. Så The Rock og... jeg vet ikke hva Dean heter i virkeligheten, men Dean fra Supernatural er mine kjendis-crush. Toril Olsen spør, hva vil du bli etter skolen? Jeg regner med det betyr hva jeg vil bli. Jeg har lyst til å bli make-up-artist, så jeg regner med at jeg skal bli det. Det skal jeg bli.
Men jeg tenker sånn rett etter skolen så tror jeg jeg skal ha et friår, der jeg bare jobber og driver med YouTube, driver med blogging, for jeg skal faktisk begynne å blogge ordentlig igjen. Det må jeg ha veldig lyst til, men jeg har bare ikke tid. Så jeg har lyst til å satse veldig på det, mens jeg jobber veldig mye på penger, sånn jeg kan flytte og gå på make-up-skole. Jeg har mer spesifikke planer, jeg vil ikke si akkurat hva den spesifikke planen min er i tilfellet ikke skjer, for det blir bare litt sånn rart hvis det ikke skjer på en måte. Eirin FK, dette var litt sånn morsomt og litt rart spørsmål. Hva synes du om trenden med å tulle med hashtag beautyguru? Hva synes du om det? Jeg synes det er helt greit. Det er ikke akkurat sånn at jeg sitter og griner bare noen sier hashtag beautyguru, for jeg tror de har nær av meg, liksom. Det er jo ikke meg de sikter til, på en måte. Eller, jeg vet ikke hvem de sikter til, men ja. Eller, det kan jo være. Jeg vet ikke. Ikke at det hadde gjort meg noe det heller. Regner jo med at de ikke ser på det så negativt. Og hva skulle YouTube gjort uten beautygurus? Så jeg tror bare det er for kødd, og jeg blir ikke lei meg av det. Hvorfor skulle jeg blitt det? Jeg tror kanskje det er noen som blir litt offentlig av det, det har jeg i hvert fall hørt, men jeg blir i hvert fall ikke det. Så spør Shruben om jeg liker cola, og ja, jeg liker cola veldig godt, det gjør jeg, og det er bra nok svar. Julie Karoline spør, hva inspirerer deg? Egentlig hva som helst, jeg blir veldig inspirert av sånn Eirin Kristensen, hun som er med på bloggeren nå, jeg er helt sånn, hun må kanskje ha det mest perfekte livet jeg kunne drømt om, hun er bare så utrolig flott dame, hun er så fin og flink og jeg blir så inspirert av henne. Jeg blir veldig inspirert av fotballfrue, så det er liksom de type folkene jeg blir inspirert av da. Mens jeg for eksempel er inne på Eirin Kristensen og fotballfrue og så videre, og så gjenger jeg over på Sofie Lise, no offense, så blir jeg litt sånn, what the hell is this? Det er liksom litt sånn, man blir liksom ikke så inspirert av sånne type blogger lenger, i hvert fall ikke jeg. Jeg håper ikke at dere blir heller det, for dette er veldig mye, det er veldig mye redigering og dritt og sånne ting, så jeg liker heller mer sånn inspirerende, fine, rene, positive blogger enn sånn gjør alt jeg kan for å få oppmerksomhet med type blogger. Det er i hvert fall min mening. Jeg blir veldig inspirert av folk rundt meg som er veldig snille og veldig greie og folk som virkelig har et bra hjerte. Det blir jeg veldig inspirert av. Jeg blir veldig inspirert av besteforeldrene mine, for de gjør meg så glad og de er bare fantastisk godhjertet mennesker og jeg elsker å være på jord. De er fantastiske. Og det som man inspirerer meg sammen med deg er at de er begge to enda så forelsket, de er liksom, de har sammen så ufattelig lenge, og vært gift i så mange, mange år. Og de enda holder kjærligheten oppe, og veldig sånn, de respekterer hverandre, de setter pris på hverandre, de ikke sånn som står og krangler og lager mat, de er sånn, de er helt rolige og fine og snille, og når jeg ser på dem så blir jeg bare lykkelig inni meg, for det er akkurat sånn jeg vil ha det, og nei, jeg ser så opp til dem. Så spør Karoline99 meg om, har du noen gang slitt med noe? Depresjoner, angst og så videre. Jeg sliter selv med det, og det er veldig tungt. Og det hjelper meg så å se på videoene dine. Jeg blir helt så glad da. Jeg blir så glad når jeg hører sånne ting. Tusen takk. Om jeg noen ganger har slitt med noe? Ja, jeg har slitt veldig mye psykisk. Hvor skal jeg begynne? Jeg vil egentlig ikke snakke så mye om det. Jeg er litt redd for å være personlig i videoene mine, og det har jeg hørt at det bør være litt mer, men det er ikke så veldig lett, egentlig. Jeg vet aldri kanskje å se videoen. Men jeg har slitt mye psykisk. Helt fra slet veldig mye i 9. klasse. Og så hadde jeg noen greie år. Første klasse var ikke så veldig lett. 2. klasse gikk ganske greit. Og så nå begynner det å komme veldig tilbake igjen. Og nå er det ganske ekstremt. Og jeg prøver veldig, veldig mye å la det gå vekk. Og prøver å bare tenke positivt og sånne ting. Men det er veldig vanskelig. Så hvis dere vet selv hvordan dere sliter med depresjon og angst og sånt, så vet dere hvordan det er, men dere andre vet sikkert ikke hvordan det er, og det bør dere være så glad for at dere ikke vet heller, for dette er veldig tungt. Ja, så depresjon, det vet jeg hvordan det er. Noe av det verste som finnes. Angst er jo faktisk noe som har bygget seg opp gjennom årene, og jeg hater det. Angst er kanskje det verste som finnes. Det skjer ofte med meg når det skjer store forandringer i livet mitt. Altså, det finnes jo mange forskjellige typer angst. Jeg får litt angst når jeg er for folk som jeg må være bra for, på en måte, som jeg føler jeg må imponere, da blir jeg ikke for skikkelig angst, og bare ender opp med ikke å si en dritt. Og være skikkelig rar, så jeg får angst da, og så får jeg angst når, for eksempel, jeg skal til London, jeg skal til Oslo, når jeg skal klippe håret mitt, når jeg skal gjøre en forandring i livet mitt, så får jeg angst, og da ender opp med at jeg kan besvime. Jeg kan nesten der på gulvet, jeg kan bli litt kvid. Så ja,
Nå vet dere i hvert fall litt at det er ikke bare dere hvis noen av dere sliter. Jeg sliter med akkurat samme, og hvis dere har lyst til å snakke om det, så vil jeg alltid være der for dere. Så det er bare å sende en mail eller melding eller sånne ting, for jeg vet hvordan det er å ha det vondt. Så håper jeg kanskje jeg kan hjelpe noen med at jeg på en måte er litt åpen om det nå, selv om det er veldig, veldig vanskelig, og jeg vet ikke om jeg skal ta med dette i gang. Men ja. Jeg har slitt, og jeg vet akkurat hvordan det er å ha det vondt. Selv om jeg er veldig, veldig heldig, jeg vet selv at jeg er så utrolig heldig med alt i livet mitt, jeg har fantastisk for vondt meg. Men det er noe med at du må være glad i deg selv først, og det er tydeligvis ikke jeg. Da ble jeg litt sånn trist og litt sånn her, så håper jeg at jeg kan sprite litt opp med å svare på noen litt andre spørsmål. Så da tenkte jeg bare å svare på YouTube-spørsmålene, og da spør Ida Tømmerbakke meg om: kan du lage en romvideo, kveldsrutine og morgenrutinvideo? Det får jeg mye spørsmål om. Og ja, jeg kan lage alle de. Men jeg føler ikke at jeg er flink nok akkurat nå til å lage de videoene, for det finnes så mange av de videoene. Og jeg vil at min skal skille seg litt ut, jeg vil ikke at jeg bare skal ha en kopi av noe annet, og da må jeg jo lage det veldig bra. Og jeg har ikke det beste kameraet, og jeg har ikke det beste utstyret, så jeg vil på en måte vente litt til jeg har litt bedre utstyr, og vet akkurat hva jeg skal lage før jeg lager de videoene, for det er ganske mye press rundt de videoene, føler jeg. Neste spørsmål er: kan du lage YouTube-snap og sende bilder og legge ut videoer og så videre? Jeg elsker deg, du er min favoritt-youtuber. Tusen, tusen takk. Jeg er veldig glad i dere også, og jeg setter veldig stor pris på når du sier at jeg er din favoritt-youtuber. YouTube-snap? Nei, det skal jeg ikke lage, men det er på grunn av at dere kan heller sende meg snaps til min vanlige Snapchat, for jeg bruker ikke den så alt for mye. Jeg sender bare bilder liksom til noen få stykk. Så jeg bruker ikke den så veldig mye, men jeg og vennene mine har liksom en egen sånn Facebook chat som jeg sender alt mulig rart i, så jeg bruker ikke Snapchat så alt for mye. Så da kan jeg ha meg bare legge meg til på den vanlige Snapchaten min, som jeg linker der infoboksen hver eneste video jeg legger ut, og den heter sanneskars1. Og så spør Thea M. Andersen meg om: hvor fikk du inspirasjon til å starte med YouTube? Og jeg fikk inspirasjon til å starte med YouTube med å se på andre YouTuberer, bli inspirert at det vil jeg jo gjøre, dette er min interesse også. Så ja, egentlig bare med at jeg fikk skikkelig lyst til å gjøre det, og det var jo kjæresten min som hjelper meg veldig til å begynne. Så jeg ville på en måte vente til litt, men så var det kjæresten min som inspirerte meg til å begynne nå, og det takker jeg han veldig mye for. Hennes 26. Unnskyld, jeg vet jeg sa det feil. Kan du en prom, makeup and hair video? Det skal jeg ha, det kommer. Men jeg vet ikke hvor tid dere har sånn juleball og sånt, så hvis dere har juleball, men jeg hadde ikke juleball, så jeg vet ikke hvor tid det er. Så gjerne si fra når dere har dere, så jeg kan for det i god tid for dere juleball. Så det var alle spørsmålene jeg tenkte å svare på i denne videoen her. Spinke spørsmålene kommer i neste video. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra!